God kveld, mitt navn Ostaf. Tor Erling Ostaf. Hold kjeften deres. Jeg har den store glede av å få innlede til debatt med en av mine verste fiender, nemlig herren Steinar Bastesen. Herr Bastesen, de valfanger, og de stolt av dette. Stemmer ikke det? Da kan du ta det, fant! Hold on, se ved helvede, den største primærnæringen ved Helvang. Hvis det fant ikke var stolt av å være kvalfanger, kan jeg helvede for det var stolt. Jeg holdt på å si at du kan dra til helvete, det er det du kan. Hold kjeften deres. Herre Bastesen, hvordan forsvarer de at det skytes store harpuner med sprengladninger i, inni disse forsvarsløse dyrene? Ja, det synes jeg var et utrolig teit spørsmål, det er det første. Du er helvete nødt til å drepe. Og jeg klarer da faen ikke å ta bare med kløven, hei? Men jeg kan jo selvfølgelig bruke det der med Watson-metoden og kjøre den hjem med gummi på, det går jo selvfølgelig, ja. Og hvis vi ikke dreper han, hva i helvete skulle vi ete av levende? Det går da faen ikke an det helt. Det er ikke normalt å gjenta meg selv i store besamlinger, men fyr er nødt i kveld. Du kan dra til helvete, det der du kan. Hjertelig takk for den. Herr Bastesen, det sies jo at valen et meget intelligent dyr, og at de kan kommunisere med hverandre under vann. Er det da moralsk riktig å drepe disse tenkende vesenene? Ja, det kan pina det godt, at han intelligent. Ja, det vel helvete ikke bare kvarn som intelligent. Det vel helvete bare å se på rotte. For det snakker om grisen. For grisen har drapet over helvete på ene sin dag og puttet i kjeft. Men da kommer de faen ikke til denne Greenpeace, for langs hele helvete kysten ødelig for arbeidsfolket forrest. Ja, og de intelligent. Ja, hvis han så jævlig intelligent. Hva er faen for han å svømme langs norske kysten, ser du? Og de kan kommunisere under vatten. Ja, det kan vel pina det godt enn det også. Men er det noen som vet hva han sier? Han er vel helvende godt enn at det bare er bange, som er du vet. Jeg vet ikke om jeg nevnte det i stedet, men du kan dra det, du kan kjøse med det jævla, kan du pina det også. Hold kjeften deres. Helt til slutt, herr Bastesen. Kommer de til å drive valfangst i all overskuelig fremtid? Det kan du ta det, faen! Og det er da faen ikke bare vågevaren som skal skytes. Du har vågevaren, du har knølkvaren, du har storkvaren, du har blåkvaren, du har småkvaren, du har nisa, du har kobben, du har oten, du har torsken, og helvindsmakten, faen, skal ikke helvende på skottet!